se om laget hans da klare for den oppgaven. Der Vålerenga I gang på. Speiler etter alternativer I bakrom, finner Midtskogen. Ja, det godt gjort over til Dennis Gjengård, men blir liggende der Midtskogen. Spiller det fortsetter, der kommer Filip Jørgensen, men avslutningen den går I blokka til Gjengård og Valle, som skårer for hjemmelaget. Stikk og Eng reduserte like først slutt for Vålerenga. Her da, ja, kommer til avslutning der Midtskogen. Flytter seg, så dynamisk I stilen etter laget til Patko. Rollen til Filip Jørgensen for eksempel, den veldig interessant og flytende. Han kommer altså inn I 16 meter, men denne gangen så ble den siste touchen. Strand, ja det en fin ball. Kommer Simen Juklerød, en fin posisjon. Oppforsvaret de rygger og rygger, men avslutningen da. Kommer Kjelsen. Ofkir, ja godt kombinasjonsspill av Vålerenga. Kommer Bjørdal, legger inn I midten, og så ikke avslutningen da til Ofkir god nok, men dette noe av det bedre. Tøff brytekamp. Bjørdal som får med seg ball. Hedenstad med skuddet, og så det nesten for Ofkir. Hun kaster seg inn på den avslutningen der. Espen Ruud legger ned ballen. 39-åringen da, som skårer to mål. Mot Ålesund sist. Solomon og Vuse står der, men det blir Espen Ruud som løfter den inn mot Thomas, og så blir det scoring for Odd! Og det da nok en gang da! Thomas som skårer! Den løftes inn, han sterkest I duellen. Ser vi da, og så vel også det har blitt meldt om at det skal gjennomføres et spillerbytte nå ved neste stopp I spillet, men først har vi denne her med Filip Jørgensen, men det bra stopperspill av Kjelsen så får Jørgensen den tilbake, men der Magnus Sjøeng som en blekksprut av Sjøeng, se hvor lett de kommer seg gjennom her, veldig åpent for Jørgensen, men det klasse keeperspill av Sjøeng. Der blåser Sivert Amland av denne første omgangen på Skagerrak Arena. Det Odd som leder 1-0 etter han har spilt sin beste fotball. Så får vi se om han kan gjøre det godt her for Vålerenga I denne andre omgangen. Der vi I gang igjen på Skagerrak Arena. Angrepsspillet sitt. En annen litt annen type der fremme I Torgeir Børven. Jatta, så kommer Ofkir, ja. Av Thomas ut til corner. En innsvinger. Litt forskjellige varianter på disse dødballene, Vålerenga. Den slås mot tilbakeste, og så går den faktisk I mål! De får skåringen sin! Den går hele veien inn den, fra Simen Juklerød. Som sånn sett da havner I balanse etter at han skåret selvmål I første omgangen. Her ser vi den en gang til. Faktisk stolpe inn der. Ikke spesielt patent keeperspill da. Av Leopold Wahlstedt. Kommer hjørnesparket. Stolper seg inn I femmeteren her, oddspillerne. Den slås mot første, blir litt kort. Men så det Diogo Thomas. Ja, prøver seg med et C-moment der. Solom Johansen mot Midtskogen. Ingen som når den. Da har vi Gjengård. Masse rom nå for Filip Jørgensen. Her kommer Hedenstad. Kommer vel for sent inn der Hedenstad. Så ut at han skulle rekke den. Fortsatt på beina. Får kampens første gule kort der. Midtskogen. Det sterkt gjort det. Veldig, veldig trangt, men de kommer likevel til avslutning I stolpen fra Jørgensen. Og plutselig så smalt det I første omgangen. Midtskogen som tøffest og sterkest. Så får
Klarer Jørgensen den der på 16 meter, får ikke noe særlig til tilløp. Klarer å plassere den da ned mot stolpen. Går han av banen. En stor kamp av Ofkir I dag. Vi ser da hva Jacob Eng kan få til. Så ser vi at en offensiv spiller skal inn da hos Odd. Mikael, Nore og Ingebrigtsen som startet de fleste kampene I starten av sesongen. Han har slitt litt med skader den siste tiden. Fikk kun ett minutt mot Odd, men her får han flere. Og han tar plassen da til Dennis Gjengård. Nesten litt mer korrekt. Legger fra Ruud mot Midtskogen mot Bakerstad Bakai. Smeller I den duellen. Det vel naturlig å tro at han kommer til å peke på straffemerket. Det gjør han. Den dømmer straffe til Odd. Og hva skjer nå? Det blir gult pluss gult like rødt for Vegar Hedenstad. Veldig viktig involvering av dagens Vålerenga-kaptein. Det ser ut som at han blir sittende litt fast I kunstgresset også. Men straffe dømt. Og det Espen Ruud som står klar. Han skal opp I duell her mot Magnus Sjøeng. Vi ser han Ruud holder hodet kaldt. Det gjør han selvfølgelig! Og Odd I føringen. 2-1 etter 80 spilte minutter. For Vålerenga. Det et lag som I ordentlig motgang om dagen. Alt som kan gå galt. Dette bytte med Borchgrevink I stedet. Hammer Kjelsen var det som gikk ut da. For Rekdal. Så han klarer seg uten Hedenstad I neste kamp hjemme mot Sandefjord. Det viktig match for 16 år fremdeles til Velde. Og der blåser Sivert Amland I sin fløyte. Odd, de vinner 2-1 mot Vålerenga igjen.